får ofte spørsmål om tradisjoner rundt viktige livshendelser, og ikke minst om ekteskap. Hvordan feirer man egentlig bryllup i Irak? Hvor lenge er det vanlig at en forlovelse varer, og hvem er involvert i valget av ektefelle? Og hvor mange gjester inviterer man vanligvis på festen? Landinfo publiserte nylig et temanotat om ekteskap og skilsmisse i Irak. Skildringer av nettopp skikker og tradisjoner er en sentral del av det. Men dette byr på noen særegne utfordringer. For hvordan skildrer man egentlig en tradisjon? Mer om det straks, men først noen ord om notatet som helhet. Ambisjonen med dette notatet er å oppdatere og samle relevant informasjon om ekteskap og skilsmisse i Irak på ett sted. I notatet tar vi derfor opp en rekke temaer. Lovverket som regulerer ekteskap og skilsmisse, islamsk lov og tradisjoner, problemstillinger knyttet til tvang, ekteskap som involverer mindreårige, dokumentasjon, forskjeller mellom Kurdistan-regionen og det øvrige Irak, og altså tradisjoner rundt forlovelse og bryllup. En konsekvens av dette er at notatet er langt. For å gjøre det mer anvendelig har vi derfor utformet det litt som et oppslagsverk, med en detaljert innholdsfortegnelse og en rekke interne henvisninger i teksten. Samtidig håper vi notatet også kan fungere som en god, om enn litt lang, helhetlig tekst. Så tilbake til tradisjoner og skikker. Det er ikke vanskelig å se hvorfor denne type informasjon er både nyttig og viktig for utlendingsforvaltningen. Å inngå et ekteskap er en viktig hendelse i en persons liv, og det er ikke tilfeldig når, hvordan og med hvem det skjer. Som en viktig hendelse er det også noe som ofte prioriteres. Folk kan spare lenge og bruke betydelige ressurser på å vise omverdenen at man inngår et ekteskap og skal stifte en ny familie. Selve feiringen gir uttrykk for ens identitet og tilhørighet, lokal kultur og for den saks skyld også egen stand. Slik er det en hendelse man kan forventes å kunne beskrive i detalj, og som man ut fra beskrivelsen kanskje kan knytte til et bestemt område, og kanskje også en gitt periode. Samtidig er det veldig utfordrende å skildre tradisjoner. Eller kanskje mer presist, det er utfordrende å skildre hvilke tradisjoner personer på et gitt sted faktisk følger, og ikke minst i hvilken grad de følger disse. Dette gjelder alle typer tradisjoner. Tenk deg at noen ber deg skildre hvordan man feirer jul i Norge. For noen er det viktig å gå i kirken, men for andre er det utenkelig. Hvordan beskriver man dette, og hvordan angir man hvor mange som gjør hva, og hvor? For ikke å snakke om og forklare hva folk spiser. Julefeiring i Norge og bryllup i Midtøsten er selvsagt to veldig forskjellige ting. Men noen utfordringer knyttet til det å skildre tradisjoner er de samme. Mye informasjon er ofte tilgjengelig, og man kan gi utførlige beskrivelser som er dekkende for mange. Men de er neppe dekkende for alle. Det kan være regionale forskjeller, og både etnoreligiøs og sosioøkonomisk tilhørighet påvirker hvordan man velger å feire. Av og til velger også folk å gjøre ting på en annen måte enn flertallet, uten noen enkelt identifiserbar grunn til dette. Det vil kanskje ikke være vanlig, men ikke nødvendigvis merkelig eller mistenkelig. I tillegg har ikke alle mulighet til å feire slik de ønsker. Irak har vært preget av krig og konflikt i mange tiår, noe som naturlig nok påvirker muligheten til å gjennomføre store feiringer. Summen av disse utfordringene er heldigvis ikke at Landinfo ikke kan gi god og presis informasjon om tradisjoner knyttet til ekteskapsinngåelse, men snarere at disse utfordringene er viktige å ta med seg, både i utformingen og i bruken av slik informasjon. For det første må slik informasjon kontekstualiseres og suppleres. Hva kan vi si om stedet et bryllup har funnet sted? Hvordan er sikkerheten og den økonomiske situasjonen? Hva er bakgrunnen til de involverte? Og så videre. For det andre er noen ting viktigere enn andre. Innen islamsk tradisjon er det svært viktig å bekjentgjøre at et ekteskap er inngått, ofte gjennom en bryllupsfest. Om man ikke har anledning til å avholde en fest, vil man gjerne søke å bekjentgjøre ekteskapet på annet vis. For det tredje må denne type informasjon benyttes med en viss varsomhet. Skildringer av tradisjoner er ikke absolutte, og det vil, av ulike årsaker, kunne forekomme unntak. Med dette som bakgrunn utgjør informasjon om tradisjoner en viktig ressurs, som ofte beskriver godt hva man velger å gjøre på individnivå,
og som i alle tilfeller forteller oss mye om et samfunn som helhet. Sammen med resten av notatet håper vi det gir nyttig informasjon om ekteskap og skilsmisser i Irak. Og om det er noe du savner i notatet, eller om noe er uklart, er det selvfølgelig bare å kontakte oss i Landinfo.